Hei tid, så det atter her ved en nødgen parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøa, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Hentaparsten av Gjerstamal. Og jeg fer atter det å spille Paul hva du har noe ligger av Gjersta i det. Ja, jeg har fast med så vel og i 17. Korintbrev i nek år, men kanskje jeg har tatt seg og i så nek omta, men jeg må bare si at det som stender i det første kapitlet og 3 verset, at lova vil god og feir Herre okra Jesus Krist. Feir miskunnar god allra trøst. Han som trøstar okna allra trångt okkara, fyrir vi skulle kunna trøsta deg som i allsins trångt, vi trøst nu som vi sjálfur vil trøsta vi av god. Dette det 3 vers som jeg har sagt meg røylen ikke. Ja. Det vi vet hvordan trøst fungerer. Akkurat, ja. Ja. Man leser faktisk noe mer om det her i første kapitlet. Om hvordan det løying trångt og alt det her. Og så sier kjent av vers vi til at vi vet at han så tid til å parst vi og i løying noen. Så har jeg tid også en parst og i trøstene. Ja. Altså, bæg akta. Bæg virka, bæg hese. Så det er ikke feiler fra Guds høy og hvis jeg ikke trøster og bæra sorka. Bæra trångt. Og trångt og nei, ja. Ja. Så det det som han her viser av i første og i som kapittel. Og så heter her, som han sier fra 12. verset, og han frelste okkon, og frelser okkon, det som ståra deg av vanta, til hans har vi sett vevn okkara. At han øyne her etter skal frelse okkon. Vi til at hit vi koma okkon til hjelpar, vi forbund tikkara. Så da jeg skal av månken måneden, jeg var røyklig takk for okkon, for nøyene, og jeg okkon vist. For jeg heter det hos okkara, vittnesbåren og samvisk okkara ber okkon på, jeg hadde et for okkara, og i heimen, og særlig seg tikkon. Jeg var i høyla løyka, og røy løyka gods, ikke holdt sin vorstamme, men i nøye gods. Så jeg har takt bare dette som en lykke. Ja, som det början, ja. Ja, det altså, og verst. Det sier jo ofte, men jeg må hente det. Ja. Så at nå leste du ikke Nei. Til versen her 8 og 9. Jeg leser det, jeg skal få lese det. Ta også om, altså, vi drakna Paulus som en særsterklig antallig person, men det var ikke motsetning til at han virka i praktisk. Nei. Og at han eisne ui sin likame og kjente neia. Det sier vi her i vers 8 og 9. Da han sier at vi vil ikke brøvre trångt når vi kom av okken i Asia skal være at ikke å kunnig. Hon var over hans tung, mer enn vi var menter å bære. Ta den jeg. Ja. Vi kjenner jo bare fra brøvn og fra apostelsøn alt det som Paulus får i jøknene. Men her sier han at dette var mer enn han var menter å bære, så at vi enda ikke hadde målt om lov. Ja, vi hadde gjort opp vi okken sjølver at vi måtte dodge. 4 er vi skulle ikke lytte av okken sjølver, men av God som reiser opp henne deg. Så det er en øyla store apostelen som han nesten vil nevnte det. Han nevnte om seg selv, han er sin ironisk, altså selvironisk. Men det er en øyla store apostelen, altså han hever jo kjent, altså han er ikke vært her, at han alle tøyne visste akkurat hva for å hente på forhånd. Tvers måte, han leser leia fram, og så i tog leslen, så kommer han ut i imska trobeleggere,
som man skulle tro at han får släppa undan, ta han nu var og ikke slagslig, ja. Men det ikke så løst nå. Det har vi eisen lagt best til i akkurat løyve, at det ikke på tammene det fungerer, ja. Men at god leier i jøknen trångtene. Vi ser trøstene som du nevner her, ja. Og her har god så givet timon en sånn trøst. Så jeg tar så ikke deg i egene, fullkomlig, ja. Og så kommer god vi synner bjergjeng. Og teker han som en øyla trøst. Og til det trøsten han som så av tog at han vært her nere. Og blir trøst av. Så kan han bedre trøst hvor jeg til deg her, og gjøre året eisen blokkene. Ja. Det som var med det største at her tar jeg vidt. Som han, altså, ikke endelig akkurat på hanta maten, ja. Men tar man færre en trångt 4 mennesker som ikke kjenner herren og til det til det løye tid. Jeg vet ikke det, ja. Det utroligt som det utlöser stora glädje. Ja. Det då är det inne i så här trösten som han vojar, ja. Ja, trösten. Ja. Det eller de som lunchas efter frälts och gods, alltså. Det är omvetaliga trångt. Och är inte konkret de flesta av dem. Det är allt det är att han inte kan bjärkas eller inte kan vara gott. Akkurat, ja. Men det är bara inte överåt. Ja. Så han säger här att fyra vi skulle inte lyta av oss själva, men av Gud som reiser upp henne dig. Ja. Och själva det är ju pura naturligt för oss. Så länge som vi har imes som vi kan lyta av här och i tillvärlden, och det gör vi ju det och dagliga, så føler vi ikke akkurat at vi har trångt til at lyta så øyland ekva. Men så kom omstøver i løyvnen til de fleste av okkerne, hver vi ikke makta. Vi drøkker ikke. Og her andre hjelp å hente, kanskje. Ta det han lærer etter, han nok ikke nødgjør til han her, til han lærer til. Det er han ikke. Men han lærer det, og vi lærer alle tøyene. Ja. Det er verleisen. Vi tar et året til som sier at vi lærer oss lenge livet, og jeg pleier å vende til vi og sier at vi livet så lenge som vi lærer. Akkurat. Så hadde jeg pleier å lære, så ja, vi eksisterer, men det er ikke liv. Nei, liv er vekk. Ja, faktisk, altså, til oppstekker gosser, ja. Men man som her Paulus og er aktiv tjenesten, ja, så er ryslig av høvet til å lære, og bli av vi å lære. Og dette er verst den her maten han lærte på, men vi er skikkene i utgångt. Så ser jeg også at du kommer til andre kapittel. Hvordan former seg ta for han, og hvordan løsningen der bare kommer, altså, ja. Han sier det i enden av første kapitlet at han sier til at fra vers 21 at han som binder bæg åkken og tykker fast til Kristus og som salver åkken er god. Altså, det er Guds verk. Ja. Og så sier han at bare vi har lest det her at dette er virene som vi døyer. Det er også om det. Du har skrivet at du har det her oppe på brent, altså. Og det er løy. Ja. Han som også har innsikt lokken og givet antan til pant og gjørst okkara. Hadde han hatt noe vært vei, ja. Og så sier han, jeg kattler godt til vittne i Salomoina. At jeg er fyrig å spære tikkum. Ikke er kommet til Korint. Ikke at vi er herrer i uttryktikere. Nei, vi arbeider vi og på glede tikkere. Så er det stand og trønn. Ja. At det er altså utrolig. Nek sier at 5 årene tog ut i stand og trønn. Og det er for ånga til henta. At det har gått på at den ikke stender ut trønn.
Nej. Ja. Nej. Vi får bo om i 5. kapitlet och i Romraven och det. Att vi tryck för att han sitter här och gör en verset du kan läsa det. För jag får det ordentligt. 5 och 2 her, ja. Vi har hatt at finnes avgang til trunnet til Sanaie som stand og vi råsakna av vogn om dårgods. Och så kommer att det. Og ikke best det, vi råsakna av trångt og vi vet at trångt virkar tål. Tåler en sinne, et røynda sinne vogn, og vognen gjør ikke til skammar, tøy kærleik gods uttalt i gjørst nokkara vi heile andan som giv nok ner. Så virkar øysene tryggven, altså. Ja. Hon är det. Alltså najen och tryggven. Ja. Alltså, det är allt vi kände när tja fjälten alltså. Johannes 2. Ja. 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 Ja, nästa jag ska läsa det. Ja, äntligen. Ja. Han sier her i første brev Johannes og i kapitel 2. Vad måne hetta skrivet tikkum for at du skulle ikke synta, men om onker syntar, har vi talsmann av færen Jesus Kristus, hin rettvisa, han båt for synder okkara, og ikke bæst for okkara, men eisene for synder alls heimsens. Ja. Alltså det är inte problem. Synden är inte problem. Nej. Det är för gott. Nej. Det är gott att tryggven och najen. Ja. Sant? Nettopp, ja. Som kom sett inn i stein 4. Ja. Han najrøyker, den som tror, han blir frelster. Ja. Og ta han kommet og stand ut rundt. Akkurat, ja. Akkurat som her vi najene, at vi Ja. stand ut najen, men vi tar oss nedkom til najene, som vi stand ut. Ja. Og vi tar oss nedkom til rundt, som vi stand ut. Ja. Ja, det er virkelig godt, altså. Ja. Og det ja, vi har sagt det så ofta, men jeg synes ikke bare mer og mer hvordan står tøytning det hever, at vi kommer alltid til tjattnene og i bådskapene. Ja, det er det som er det. Og ja, vi har sendt inn at i morgen vi hadde. Ja. Jeg kan lese til Jesus 1, det ble livant firma nå en dag i vikene, her han sier det her, og kjente verset, at og i hånden, altså i Jesus, heva vid enderløysingsna vi blå i hans herre, og så stod det komma fyrtjøng syndana et nøydrujum i hans herre. Og verleisen at han at enderløysingen, altså fyrtjøvingen av syndene enderløysingen. Det er enderløysingen. Ja, det er noe som skal enderløysas, Ja. det tog jeg til skulden jo, ja. Ja. Og han nevner blå her, eisne, Ja. at blåve løyse gjalta, og fyrirgjøvingen av syndene enderløysingen, til å si at fryer, tog at synden fyrirgjøvene. Så har vi hoksa, man løyvel hoksa, at han stender her, og i hånden har et enderløysing av blå i hans herre, så skulle det faktisk det et kolon, som sier, ja, hva enderløysingen? Jo, hun fyrirgjøving syndene. Ja. Og jeg har flere fra kjølver etter, men jeg synes det er klarere at tjattenen, høves tjattenen ui glede bådskapen at synden fyrirgiven. Synden fyrirgiven, fullt og helta, og ta jeg vite, at jeg ofte hokser om eisene til tatt av tåsa om missionsbøyen, ja, så vil det alltid bære færre til Matteus 28, ja. Ja, vet du. Færre ut i Adelheim og gjør at folkesløs lærer seg når vinner, ja. Men Jesus, han hever eisene, hvis vi leser sammenhengen her, kjøpt det hversen boka, så det Lukas 24. Så her faktisk eisene missionsbå. Og her sier Jesus her om dette 18. oppreisene han hever, og han har lært opp vidtarra, så sier han, og han sier vidt der, så skriva at Kristus skulle loja og 3 deg rysa opp fra hinnom deie, og at og i navnet hansara, omvending og synda fyrirgjeving skal være prætika fyrir öllun folkasløvun og byrjast i Jerusalem. Og det vil si at man kan i verleggen, Bibelen sier ikke løysa missionsbøyene
fra Lukas 24. Så det hänger samman. Va? Det ena som måtte jeg gjøre lærersvenner på, det at kunngjøre og proklamere fire djevelsene av syndene som finnes i Jesus Kristi. Tog sier han, og han sier eisen vi her, at tidligere vittne om dette, og jeg sendte ivertikken til som ferie min har lova, men til å være stedet til å være lagt ned i kraft, det hadde den, ja. Og det synden firegivende, og det ganger opp for en menneske. Ja. Så det ikke bare til at så vil man lykke som støtter etter et nullpunkt. Nei, altså, utan nærke anna skal til da, så kopplar hele anden til det. Nettopp. Og kommer inn vid sånne samføring om rensan og firegjøving og alt det underfotla som høyre gos rydst til det. Ja. Så tjattnan i evangelien at kunngjøre at synden firegjøven for alle mennesker, Ja. som du var, som jeg leser som at du gav meg å lese, at han ikke bare båt for okker som tryggva, Nei. men han båt for synder alls heimses. Ja. Og det han som sier her, eisen det her, at syndafyr skal være pratika, Ja. ta det et år som betyr eisen til å kunngjøre. Og i gamle tog så har man kunngjøre hotteren ta i sånne store London og sånn. Det var at konger, han sendte sånne båperer ut, heroldar, som han kallet det. Og det ikke teskaje. Det snittlet seg av torget, og så røpte der bøyen ut fra kanskje. Og til det som ligger uisen her, så han sendte der ut som heroldar, altså ut her som falskjere, at råpa ut at synden firegiven. Ja? Utan treiter, da. Ja. Ja, sier onkel, jo, men ta omvending til. Ja, men hva omvending? Ja. Det at ta motor. Ja, det tenker man. Det ja, takk for det. Jeg tar ikke motor sånn da. Ja, akkurat. Ja. Det er det som jeg så gjerne vil komme vel inn av i det. Ja. Altså, akkurat her. Tror jeg at du har et atter til du er et sannår mot i årene. Ja. Og ikke for at det kunngjør øres enn året kunngjør. Ta det allianten for det verska. Ja. I hjørstene kjører. Ja. Skjønner du? Ja. Og det er så ikke vi da her, så, som jeg sier i kapittel 2, ja. Så han sier på en av veien i første vers, «Tog til sett er ui med, at jeg skulle ikke atter komme til tikkum i sorg. Og om vi valgte tikkum sorg, hver det at han og gjør meg gleden, utan han som vi valgte sorg. Just da jeg skriver jeg, for at jeg ikke da jeg kom skulle ha sorg, jeg tar imot, og jeg har haft glede av. Tog jeg har til alit og atikk og nøtlån. At det som gleder meg, gleder tikk og nøtlån. Og så legger han at det var vi større nei. Og vi miklar enges i hjertan. Vi skriver til tikkere. Vi nekkon tar dem. Ikke for jeg gjør tikkon sorg, men for jeg tid skulle du kjenne kærløyken og jeg har til tikkere særlig. Og så gjør som du vet om du leser her, men det ligger så djupt i sånn her forhold i midtelen han og det tryggvand. Ja. Det er ikke bare at si at så skal det bare gjøre det, eller så skal det bare. Nei, altså det her gleden som vi eisen kjenner, at vi kommer sammen her, vi kjenner det her nærværende av Guds nøye og Guds ante og Guds kærlega. Ja. Det frelsa og i seg sjølven, altså. Ja. Eller urslit av frelsen, ja. Ja. Og vi hadde blitt øyla kjett hvis vi kom her inn til Søltafyr og alt annet. Nå tenker jeg det bare som en døme utfrelsen som han sier her. Så det er det som har hendt der. Han har ikke kunnet komme til deg vi så med glede, så vi kunne komme sammen her i det. Så her var det personer innen der videre fra et fyrre braunen, som hadde altså gjort ting som ikke var forenelig vi til at være en tryggvand, ja.
Og det her han så sagt vitt det ta rettelig strengtlig i det fyrre brevnen. Nå tenker han så at ui at det her, og så sier han etter her at det har vært større nei, og vi mykla endjes i hjertan skriva i tiltikkere av nekvån taron, ikke for å gjøre tikkun sorg, men for at de skulle kjenne kærlegan og i havet tiltikkere kjærlige. Og det som det snus jo om det var det som er som levde sammen vi konene tja pappasønne, slik som ikke engang heitningene finner på, sier han ta. Og hadde virkelig lagt kraftet på det. Og tog sier han at det var nekken taron, ikke for å gjøre til sorg, men for at de skulle kjenne kærlegan i havet tiltikkere. Og så sier han, hever nekker voldsorg, så det ikke mer han voldsorg. Men for en parst til kun øtlom, for at det nå ikke skal være herrer. Og det er personer som man ganger ut fra at han mener vi her, han som levde sammen ved kone og pappasøns, til honom nå mye straffen han finner av de fleste, så nå nok, sier han, ikke ble vi på en av mannen nye, så sier han så at tid tverste måter helder skulle fyrtje av honom og trøste han, for han skal ikke gjenge til grunn der og i åståre sorg. Tog amen i tikkun at det kærlega råa og imot i honom. Og så legger han eisen til her, altså at det henger alt sammen. Tog vært eisen skriva for å få vite om tidsstanda røntene, om tid løtner i øtlån, honom tid fyrirgjøva nega, fyrirgjøva vi, som i eisene, om jeg har haft nega fyrirgjøva, hava fyrirgjøvet her, for Asjon Kristus fyre tikkara skuld, og kvui, jo, sier han, fyra, vi skulle ikke være dører av Satan. Det som han hever i hoa, vi ikke åkonner vi. Og hva det han hever i hoa? Jo, han hever i hoa at vi skal forskåkken borster fra syndene fyrirgjøvinga. Han tids til fråkene, så ble det hør, og kaldt, og kynisk, og lovisk, og det skal revses, det skal straffes, og alt det, og det blir framgang enda. Og det det som han bensje for å være for vi hentet nå, da han skriver så strengt til det. Så nå drever han sammen om at det. Så det må ikke hente. Vi må ikke bli så hør og fyrtjøvende at det personer som kjedder av tog som hent, ikke får oppreist natter. Men då, så det her vi sammansättningen av bådskapen. At så underfullt att uppleva att det kanske to att det är som huvudperson. Det näkar han. Nej. Är det? Bara Jesus Kristus. Det är bara han. Ja. Och som ett narska kom fram emot det verkliga. Så jag vet hvis vi läsa att här efter alltså han för så länge. Men det är fra god. Här efter känner vi tankarna till allt. Sier han der, da? Oi, 5. kapitel. 5. kapitel. Om vi da var kjent Kristus etter alt noen, kjenner vi han ikke langt så. Om de er i Kristus, sier han ikke skapning. Det gamle færre, og det ble vært nøyt. Alt det her fra gode som er Kristus, samtidig for seg selv. Og gav åkken til han har stått der inne. Altså, nå det han, og vit. Og her som til leser Rambran 5 og vers 5, her det vevner skammer til kærlighet til godt ser ut alt og gjørs noe. Vi har det antallet som gjør noe. Så her tvei som sjåvan er røyt, Haljanten og kærlighet til godt jo kommet inn i hjertet dere. Og det kommet inn i hjertet alle de som trykker var Jesus. Lykke mye hvordan det har steg i røntene. Men så et annet, og mitt interessant og just det det at du leser i brevbrevet Nuccio her i 14. vers heldet der, at ble Kristus her. Han sa som vi av en andre bær fram seg selv, han løyta det som for gode. Rønser samvetskokker. Ja. Fra deg om verskom til at tjene en livende god. Sånn, det har vi ikke sett til. Ja. Og det som har vært hjulpet mer om et eller annet, så er det jo det jeg tar vers. At langt av Golgata, så kan han si at
Och han säger det här i det 12 kapitlet här i första verset. Ett lörren verset att som för glädjen och för honom och la tålen la i krosset och det är inte vannärna så sitter nu i högre så jag har satt det skott. Alltså det är så befriande. Ja, det är akkurat Det människor gänga tänkt om så sina väglagar. Så det är så sent det blir vi att gänga. Så han är ordna samviskena. Ja. Och han är också ordna kläderna till sig här. Ja. Iver och. Akkurat. Ja. Och han kan omkatte attor fären så tjocken. Åttan och i Kristus. Så kan mycket kvart en tillstånd är. Så kan mycket kvart utgörs. Ja, det är akkurat det. Alltså här alltså så som skriften lägger fram så är synd och skuld. Ja. Det är det samma. Det är det samma. Vi tar så om syndare tar antalet. Ja. Men är det tydliga så är det skuldare. Ja. Ja, akkurat. Och en som ständer skuld och inte för golda. Ja. Helt inte gott. Nej. Nej. Men hvis også en kommer og løser skuldene, Ja. for ikke, for han som hever skuldene, Ja. så skapar det glede, ja. Självan, men han säger att vi och sänder på i Kristus. Ja. Nettopp til det samme. Och vi ber i Kristus, vi är satt för gott. Ja. Alltså, vi kan gå till så tinges det av oss där. Ja, men det är så rävliga när jag fylker och det är så rävliga löst och till allt. Så men gå. Han är galt. Han hever goldet, ja. Ja. Og vi kan nok faktisk si at det her så vidt er sammen om her nå, Anja sammen vi og nere reisene. Ja. Hette tolke, og hese er løttene, ja. Ja, ja. Hva er vi råpa ut, altså, Ja, etter boven hansara, at synden er golden, skulden er strikka, Ja, allt og det. tog er stor fruer, eller fruer, Ja. som høyre okken der. Det er det som hette her året sier okken. Så Ja. takk da, du eier da. Gjør så vel. Så säger han så befriande i första dörren det är i öron och kapitel. Så att han glömde. Han god till vare tack som Kristus. Allt i löjr och kom fram till sig. Och varje steg lete gåa enka kunskapasjons. Åpenberast. Vi och kom. Tog vid och gav vi enge Kristus för god. Mittlen tar som fredsfära. Og mitteltara som fortapas. Da hun fortapas, vi et enge av deg alt deg. Da hun frest være, vi et enge av lov til lov. Og hvert over til lett. Du vet ikke slutser som mennesker av hvis rengsning og årgost, lekna vinning, nei, som er av røgnløyka. Ja, som er god til hele vid, 4 år som gods i Kristus. Ja. Altså, vi er ordentlig å sette på plass. Ja. Og skulle... Och kvärt kan vara bättre än att trövas och i som vi tar av Lisa. Det är akkurat det, alltså. Men verkligen är det han att här väldigt nöje boskapen, Ja. glädje boskapen om till att synden är golden, till väcker enten glädje, eller, alltså, det kan inte vara lätt. Hat allt för lätt. Det blir stilla där. Hur ska han som har gjort sån där få fyrtjövningar? Ja, men det är inte han som säger det som färgfyrtjövningar. Nej, men så är också, alltså, ta hållslig och huxa på hamatan att han häver, eller hon häver uppe på rövsingar. Men hon kan vi själv, det vet jag. Jag kan hon kan se om den rövsing till en annan, det är inte ta under själva. Nej, det är det som är, men hon säger det som hållte. Ja, jag vet. Det vi okkorna och vi okkon. Och det är så att det är tjocken ödlorna. Ja, Och då är det så viktigt att vi lever i här som samma anda. akkurat. Vi får nästan inte blia om Nej. utan att vi suttja hela andan här är ända det, ja. upp till flera färgerna kvar sjöja. Och då kommer vi inte ignorera det och erstatta det vi går med vännen och ritualen och vad det ska vara. Hette her er Guds liv givet til okkon, det Ja. fungerar alla steder. Alla sen. Ikke bare til vi møte eller kyrkja, Nej. men alla eisne her, sjå at jeg må helt ikke teka fram nøkron, så det er virkelig sikna komma saman, Ja. men det fungerar alla steder. Rätt. Jag står till vid stund och läser här i 3 kapitlet 9 rätt och synd. Ja, Att det är så upplyttande alltså.
ordentlig kryper og mer av glede, altså. Jeg halte nok så lenge så vi da var i 3 kapittel. Ja, jeg halte det. Ja. Ja. Han sier her, affæra vid nu atter at gjev okkon sjálv og vimmel, etla man okkon eins og summon tarva vimmelsbrøv til tikkara, etla fra tikkon. Tid og brev okkara. Skriva inn og gjørste okkara. Kjent og lise av alle mennesker. Vi tar skiljas hast at tid og brev Kristus er, våre til vi okkon, skriva, ikkje vi bletje, men vi anta hins livande gods, ikkje steintalvor, men av kjøtt talvor hjertans. Slukt alit hava vid av gode vi Kristus, ikkje at vi av okkar sjálvun do at hugsa nek opp, ein så av okkar sjálvun. Donaskaper okkar av gode, som eisne gjør til okkar fører fyra ved at tænare tja nødjus hotmala, ikkje bokstavs, som var lastna gamle, men anta, tog bokstavren dreper, men anden gjør livant. Og det måneren, altså. At det så, altså, kan du si at det er bedre? Nei, dette har ikke sagt bedre enn det samme. Og anden teker om det, vet du, ja. Og livande gjør det inne og i tøymon, så. Ja. Som gjør det fører for å være tænare til nødjens hotmala. Ja. Ikke bokstavs, men anta. Ja. Og vi har sett tænastene, så har han og tar som er vi og noen vunnet hese menneskene i Korint, så at alt suttja, at her er en øyelig måned vi er så fattelig, det her finnes jeg nytt lov, va? Og det er vittnesbordet. For Paulus skuld, altså at det tidligere ble av okkara, sier han. Ja. Og det er hent alt vi til nøye som han har finnet til å gjøre gledebåskapen, hvor er det, ja. Akkurat. Ja. Han først det her av Louisa Monen i midten, Ja. den gamle bokstavstjenestene. Det er nok sånn sant hvis du gjør det her, også. Ja, og det er øyla kontant år han brukar til tjenestene. Han kallar han for tjeneste deians. Han sier, om du tjeneste deians, som vi bokstav var høgt inn i steinar. Og det var altså den bokstav som dreper, ja. Om du tjeneste deians, som vi bokstav var høgt inn i steinar, kom fram ut ord, så Israelsmenn fikk ikke hukt av annerledes Moses her. Og dette er i Moses kommer nye ved steintallen, da. For et ord annerledes hansara, som tog seg han borster. Det er så å si at Moses gjør det til man skulle gjøre til togene ta. Først kom loven, og så kom nøyen. Ja. Han sier at, og ta i Moses kommer via seg her steintallen, som er veldig langt vurste seg eisen øyla kjøtt, at det var tannast av deians. Altså langt, ta han kommer vitt av mun, ta dodja 3000 av Israel, til de hadde gjørsande avgoden og synta. Men han ta i anden kom av kvitsundegi. Det var 3000 mennesker som fikk av et liv. Ja? Så det er ikke ondt alt, han tar seg om at det på enda maten. Ja. Så sier han her, hvor er her, at hvor så mye mer skal ta ikke tjeneste andans være uidord. Hei tjeneste fordømingarinnar, altså. Faktisk tjenesten av å peika ut synder og syndarare. Det var en tjeneste. Så sier han, hei tjeneste fordømingarinnar, dord, så er menga mer tjeneste rett hos den ryke dord. Jeg kjølt det som dord hei, altså det gamle, er her utan dord, både skjema vi er som menga større dord. Du vær det som borstersvannet dord, mengan mer skal det som være vi vera ui dord. Det vil si at dette svinkar ikke vi okkara humøret, eller okkara vennon, ovennon og gjeron, men dette er grunn av en nødja sottmala, som ikke bytter okkara gjerer, men som bytter av blåve som Jesus let av Golgata, for å endeløse, for å løse okkom. Og så sier han, vi nu har sluka vogn, gengar vi fram vid miklon dirv, og gjør ikke som Moses, vi hei fri anlitt noen, for jeg uskjent, men skulle ikke suttje enda til som svann borster.
Och det måste han ta. Alltså han ska så kraftigt att det tålte det inte. Men då det så han borster, men det blir via lätt diver. Det han förklarar här så här. Han säger, men sinnet har varit härst. Till lyckat hända det här att det är 4 anledningar vi samma läge ta i hin gamle sattmål vid lysen. Han som svinner bort i Kristus. Ja, ännu det ligger i hjärtat här att ta i Moses vid lysen upp. Men ta det vänta vi till Herren. Alltså, nu kommer omvändningen in att det här. Ta det vänta vi till Herren. Vär det som att iver ligger till bort. Det är så otroligt vackert. Så det är så störst. Vär det att det här långt och här i livet. Ikke du vet ikke av det, men du god til just at vi er det. Ja. Det er omettalt, altså. Helt, altså. Ja. Det er så... Ja. Man skriver sånne grønlige om det, altså. Så det utvikles. Så ändan här hända kapitlet med att säga, och Herren är anden, ja. Og her som ante Herrens fralse. Men öll vid som vi omkom fyr i anledningen avspekla dård Herrens. Ja. Vera ombrøtt til som vind, fra dård til dård som fra Herren og i anden. Det Og det er vel forenkret. Ja. Ja. Helt sikkert. Helt annet. Det var så 3 kapittel. Jeg vet ikke om jeg tar det for inn i fjord. Det er hodet ikke med om virkelig en legg, det siste tøyene. Jeg visste ikke at det var gammel, altså. Det var så dårdarukt. Beskriver jeg av herren selv. Ja. Da vi leser det, så ser vi det. Og jeg vil gjerne bære det fram. Det gjør meg så nek, altså. Så jeg sier her, om hessa tjenestene som du enda vi her, at aspektet av herrens. Da vi tar hessa tjenestene, at det er en miskunn å vite av finnes etter første verset i 4. kapittel. Så misser vi det ikke med ut. Akkurat der. Ja. Hvor sier det? Han sier det. Og hvis du ikke tror det, så mister du med ut. Tror du det, så er det med ut det her. Og da er det ikke, altså. Det er bare her. Du tror det. Og kan genga fram ved Miklund der. Ja, og så sier han, nei, vi har sagt at han kan lese fra hennes gamle løgnegøtt. Han får bare inn i det gamle. Ja? Og vi ganger fram i Svits. Og jeg helder han for av et år og så ærlig. Ja, nei, vi helder ikke sannløkene åpne fram. Taler vi til samvetskap for mennesker. 4 år som gods, og vi at det taker mot i oss. Vi det en evangelium okkar av fjalt. Så det at han vi får ta på oss det fjalt. Det som godren. Så her som høyme, er blinda hoksane henne av antrekvande. Vi har ljøse fra evangelien om dård Kristus her. Han sier at som myndgods, skal ikke skoina for tøym. Ikke åkken sjølvar brettka vid, men Kristus Jesus som Herre, åkken sjølvar som tjenare tikkara for Jesus er skuld. Det er god som beg at jeg skulle skoila fram, Urmeskret, han er vel at skoin og gjørs av nokkara, fyrir av kunnskaperen om dård gods, og i asjon Jesu Krist skulle lysa fram. Men hentan skatte av vidt og i løyr og i løtten, fyrir at din omettalige kraft skal være fra gode og ikke fra okk. Så kommer han akter til at det er være trångt og alt det. Ja. Og midt i atlo. Altså at det her leirøylet, ja. Ja. Leire, det kommer jo ur hjørnet, ja. Og god mynda i Adam ur hjørnet, ja. Og til å si at det taler om okkara likamlige veikleika, og alt det som er her til høyre, ja. Men
ui hesten her, Ja, skrøypelige, så bor han da veldig av dorten. det kör det. Ja. Og omkring har vi haft mistanke om at meningen at det lærer ut at skal brottna, Ja, for jeg dorten kan løse ut i kjøkkenen. det var inte det. Ja. Du tar veiker sterske, sier han. Det säger han också. Og det samme brev, han sier det. Ja, samma brev, visst. Han är i 12 kapitel och tar han är riktigt borster, alltså. Och man är i halt någon etla, och i lika med någon etla. Ikke og i lika med någon, det vet han ikke. Nei. Det var godt. Som för det snarare 14 år så gärna. Hårt det då. Ja. Som människor inte låta att tala. Och nu stannar vi bara framför det. Det altså, kraften ligger i bådskapen som Bibelen gjør okkona. Ja. Så det øyla godt for okkon å vende atter til det som Bibelen sier. Du nevnte i begynnelsen i eisen, ja. Bådskapen må være det som Bibelen sier okkona. Det är löndermål som Herren är åpenbara med. Det är mer bäst. Virka, eller vilja, för att jag vill virka i till egna likam. Det är mer annat. Så det är god är han som virkar och för att kunna vilja. Och ta är alltid har fortalt. 12 verset var mer till öliga för tre. Ta i var ung. Och i Filipperbrevet 2. Ja. Så läste jag så särskilt på en av vägen att hvis vers 13 ikke er, altså 2,5, ja. Ja. Han sier her at en så tid tog elska om mine, alt du hava vært lojen, så arbeid ikke bare som tar i hver tjatikon, men oppa til nekv meire nu ikke tjatikon, vi øtte og bivan oppa frelsotikkere. Hva hadde det skapt i øtta? Ja, det var øtten. Nok ikke bare kjent her. Og det var ikke nærkere her, særlig at han har gav møter. Hvis noen andre er vært her og hatt en kabultøy med et eller annet. Victor er vært jo vitsa og så øylet som det ble tømt. Så leser man så det som man klarer ikke til man var så unger. Ja. Men det var jo så kom til 13. vers. Altså. Les det bare livet. Ja. Han sier, tog god er han som virkar utikon, bæja vilja, og virka etter gåa vilja søgnon. Og det som jeg så sa nu, kanskje 1 eller 2 år siden, ja, og i her, bæja kapittel, og faktisk eisen ut det neste, Ja. det som frelsene her som fører noen, og det som vi skal arbeide på, det er okra vi skifter, vi okra syskjen. Ja. Vi okra metrikvant, ja. Det er virkelig. Ja. Han sier her oppe, her byrjar vi, ja. Han sier at noe anmenning i Kristus, noe trost kærlegans, noe samfunnet andans, noe hjertens gøsk og miskun. Altså hvis alt det passer, ja, så gjør jeg glede i mine fullkomna, og så kommer det at tid semjas tykker mittler. Jeg var samme kærlega, som og sal, som og troa. Og ikke gjøre strusjo etter troende tommer ære, men i eimjuklega råkna hverst anna hakre enn tikkun sjálv, og ikke hava hverst sutt egna fyrir ekja. Men eit og hverst eisne til som øren høyrer til, og langt her er det nokka arbeid vi tjakk, for en einast ein av okkona. Det er det. Vi respekt, vi øtte bivana. Men så kommer man alltid til at det her som du nevnte som trøstene. Ja. At det som er omøvende for okkona, det virkar han og i okkona. Det han virkar det. Ja, bare til han vilja å virka det. Altså, og i grunden kunne vi ikke virka nekva okkon selv. Nei. Og heller ikke ut fra okkon selv. Nei, det er det. Du kan finne på nek nøyt, men hvis det ikke er hanke sammen vet du som skrivastenter, og er antallet, altså, kan livande gjøre så i, så er det ikke det som. Nei, og helt fra byrjan av hava etterlykningene fra futsindan og være nekvara. Høyre nekvara. Ja. Var det akkurat første foreldre gjør det til at det oppdeget av våre nætjene,
det är inte att fjälla sig över något som inte kunde brukas då, fikeblå, att säga mot fyra sig, ja. Ja. Men så kom Herren här och kladdade dig. Ja. Och till det, för att kunna klä dig, så måtte jag faktiskt offra till det. Och det är för så på samma måte det att okkara andalige nærkjeleitje, han videre kladd i Kristus. Ja. Så vi er ikke nærkjene. Slett. Nei. Og han var ikke skammas vi på tammatene. Men det er akkurat det her, det her som det är skammen man ofta dreves vi och drever av båda søyere. Det är nekk for her som ikke kjenner hese her gledene og i at skammen ikke borster av synden fyrirgivende. Han sier altså at sorgen som rett kjenneleg gods. Ja. Hon virkar omvendt, som han ikke negrer. Akkurat, ja. Men sorg hamsens virkar deg. Ja. Så här är en sorg som är det som är det. Ja. Och han kommet att täcka till sorgerna borster. Jag får lucka trångla att citera här ur Lukas kapitel 1. Och det är här i Sakarias, han finns ju mål atter. Ja. Och han har längt kapitel med att spåla längt ner här. Och han ser ständer att Sakarias färg, han sa, fylltes nu av kvarjon, av hela andan profeterar ju och säga. Och så jag vill läsa sin rätt ner. Lov över Herren god Israels. Ty han har vidtja folksutt och lost det ut. Han har reist upp frälsehaten i huset Davids tennarsjöns, en som talar vid munne, heila og profetasvinna fra foten og tøyen, og hva gong det ut på? Jo, frelse fra fudgen dokkara, og fra hånd allra tarra og i het okkom. Altså det er altså myskelsens valda. For at gjøre miskunn mot fedren okkara og minnast heila sottmalasøyn, eien og jans var Abraham og feir okkara, at han skulle veite okkom, at vi bjarga av hånd fudgen okkara skulle kunna tjäna honom öttaleis och i heilanleika och rättvise för asjon hansara atlar der okkara och det som han har sagt att han pekar god att han ska veta okkom att detta blir till och det är frälsan. Ja, det är det. Det är Ja. Sier näka här och det är ju hål det så den för sig att vers 16 i 4 kapitlet så att han sent på. Han säger vet vi så att vi som åt. Han säger Aren att allt detta händer för tyckare skuld. För najen kan bröjas ut till dess flöjre. Alltså för akkurat skuld att najen bröjas ut till dess flöjre. Og virka at rujtliga vil takka godtort. Vi missa tog ikke mot. Nøyon så utvars menneskokra gong til gruntar. Ender nødjast av innvars menneskokra derfra deg. Det trangt okkara, altså som stokket og lagt, virkar okne større ivefla og avja fytling av tord. Vi tar ikke kjønnliga for jeg, men det er kjønnliga. Det er kjønnliga trymelet, men det er kjønnliga avet. Jeg helt alltid fyrir hentan grundkjøren som var sinter våg, men han veldig styr. Det man også om det, for å si det. ja. Altså, jeg mettelig vel skriva til å fæta. Det han sier til at det trangt okkara som stokkt og latt, virkar okkara større i flå, vi har fytling av tord. Vi har ikke helt kjennelig for jeg, men det är okänligt. Då är känligt tvimlet. Då kände det av. Ja. Så för han Ja. Ja, det var illa gott. Att det är omättligt gott alltså. Ja. Och hvis man inte har tog till att sitta och glädjas om det samma vi Herren alltså som ju är till stiga alla tøyna. Så ja, så kommer det till even.
det som är så mäta en tydning för en och kvann tryckvande är jag minnas till att han lägger om till. Så och han ända krossen och som för lägen och fyren och la talen la kross. Det är inte vannärna. Sitter nu i högre så jag så vannärna var åkare som han var bort. Ja. Vi tar sant inte skuld till när. Nej, och det är akkurat det här helt enastående det som han nämner att det är till god som gör det här. Han gör det förra för med andra, men heter det att skammen man är han. Hon kvarver alltså. Ja. Det är inte något som man ska strujas vid långt, det är borste då. Det är inte till långt då. Och snösnet är som man säger krossen och till akkurat som jag gärna vill säga om och Jesus, där Jesus är han säger till att han som färgen sände med så sände jag till honom. Och här ligger efter så nästa år gömt och ja. Jag kunde säga så färgen och om där Jesus kunde säga till att han som färgen sände med sände jag till honom. Tog till hans välja, ja. Så här finner du att det här. Inte fotla. Hvis du läser Jakob kapitlen alltså. Han säger så, no? Ja, det är att kan han ordentliga ger och till att vi ser och färgen. Alla tøyene. Ja. Og jeg skiljer ikke ordentlig på jeg ikke har fattet han, så det som ikke gjør det nå, men det er mulig tøy at nu har vi bedre tøy til å skå inn i fullkomlig levfrelsen, så alt har vi tøy. Ja. Så ikke vi glemskrøyere, men gjør det verksen, så. Det är möjligt att så hvis man blir helt vit det är en så otroliga underfotlar låter att behalta löven och att inte vara näkan framona och en annan men att behalta det att kunna också. Ja. Och läsa och lära sig avvärska av det som man läser ur skrifterna. Ja. Det är det enda. Ja, det är akkurat det. Men det är så störst att det här som han nämnde här om att tog god som bej att ljus skulle skina fram ur mörkret han och hever lätet det skina och görs till nockara. Och här kopplar han faktiskt skapanderna där god säger väljus och allt börjar ja. Vi har en öl någon bank, det var faktiskt en big bank kan man gott säga. Ta hans värsta i allt och han är det samma råp in i okkara mysker. Han ropar in och det händer väljosa. Och ljusvär. Och ljusvär, ljusbliv alltså, ja. Är så klävor. Jag kommer att se att det vi tar som ganska halta sig. Inte har varit uppe på det. Det ska inte också alls le. Det ska också om att han känner till. Och han vill att det ska. Ja. Ja. Han vill att vi öll som skulle leva och i som frälsen som han har vunnit också. Och öll i samma kärleka till kvann annan. Ja. Guds kärleka. Ja. Känner du? Det är det som jag tror att nu mer och tar man ska snacka samman som vi gör. Så är det så nämnbart att få ta fram. Späckliga. Ja, en tanke väger en annan. Ja, till här det. Ja. Ska du bena på en salv, Jakob? Tack för att vi tar det här idag. Tack för att du låter jag kom till det. Tack för det att du stod i väckre. Och hur stod ordnar och allt det där. Hur stod vi till stigar i och följning in i händan hem. Och hur stod så lärde jag kunde jag med föräldrarna att vara dig som du att dig. Du lärde mig så tryggt Herre och tack för Herre hur stod över
för det ryker en aj och gaskor mot mer och mot min kär. Så man är prys och tacka till för Herre. Och nu lycka till det i åren. Jag kunde vara hemma och ha en gåa kon som är 20 år yngre än jag. Till en väldigt förrättare. Och jag tog till att jag inte gav upp att jag var bättre avväxt. Det ligger mer i hjärtat. Signa så allt det som Daniel och Anja. Och allt det som har löjt och allt det som vi vill röcka för det här. Och att det kunde krypa om det. Krypa löjven det av igen. Och vi löjt och här och nu. Inte vi såg att det som du är och är att det löjt i allt det av. Amen. Amen. Så hese parten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takka for okken. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Petersson, som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, tusen takk for hese for. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan så finne YouTube, om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Og hese parten, han kommer eisner av lagt her, og han kommer eisner av senter av Tjei, Kristelig Kringvarsp. Så en affär, tusen tack för hesfer.